Du får damer til å skrike på en negativ måte. Jeg har hatt vest og revolver så damene blir kåte. Grøss og film er kjedelig, billig uten poeng. Det er nesten like lett som å få damer di til seng. Jeg er likt av folk flest, jeg blir hyllet på hest. Mens dine venner er en pest som blir slaktet på fest. Hva er egentlig vitsen med å drepe sine venner? Forklar meg hvorfor du som sjanger ikke er populær lenger. Jeg er farlig og tøff, og smidig som en tyv. Du er bare hipp blant gamlinger fra årgang 47. Men neste offer er enten deg eller mor. Det er du som er en støgge i det gud med den øgli. Jeg har sett mer enn deg, din foreldre gamle gnom. Folk vil bare se din spaghetti versjon. Jeg består av mørk musikk med skumle øyeblikk. Du minner feil til mora di, du suger pikk. Om sant som sagt, folk blir drept og folk må blø. Men en ting er sikkert, som sjanger er du død. For meg, det er rett for du går under. Jeg fyller deg med skudd i løpet av sekunder. Du har ingen filmer opp på topp 30. Jeg har minst 5 i versjon spaghetti. Låta din er kjipe, det er ikke rart at de brister. Din sjanger er på bånd på alle filmlister. Jeg fester meg på toppen som et superklister. Mora di er så mann at vi kaller henne Christer. Hvis du tror at du kan komme her og skremme meg, så kan du like godt gå hjem og leke deg. Jeg er sterkere enn lyset til den sterkeste lampen. Det er tydelig at det var jeg som dominerte denne kampen. Jeg skal drepe deg og mora di er ganske så fort. Den gamle kjæringen skulle ønske hun hadde valgt abort. Jeg er i doper ei med dop uten noe resept. Pass på, for noen timer og meg jomfruer blir drept. Slakt i gjengen din, ja, det er endelig slik. Du kommer til å fære neste år som et lik. Dårlig oppløsning, Serbia, med svarte rammer. Jeg slår ned sjangeren din med en russen hammer. Talentless cowboy, ja jeg fant, men nei det er klart at det var jeg som vant.